Tysk-norske Heine, som kom til Brandbu under 2. verdenskrig. Jeg husker et ord fra min tidlige barndom, et ord som jeg ikke forstod. Jeg skjønte det var noe stort, noe farlig, som kanskje var verre enn blod. De voksne, de snakket om det, at det skulle aldri mer skje. Og så sa de ordet, de satt der ved bordet, med kaffekoppen sin. Jeg lå og lekte med bamsen min, og ordet var krig, et underlig ord. Fjern det fra språket, visk ut alle spor, men det kommer tilbake så lenge det bor mennesker på vår vanvittige jord. Jeg husker jeg trodde at krig var en stor port som vi gikk igjennom i flokk. Jeg følte en redsel, men viste det aldri, for mamma ga kjærlighet nok. Men pappa, han hadde vært med. Jeg hørte de snakket om det, og så sa de ordet, de satt der ved bordet, med kaffekoppen sin. Jeg lå litt nærmere bamsen, for ordet var krig, et underlig ord. Fjern det fra språket, visk ut alle spor, men det kommer tilbake så lenge det bor mennesker på vår vanvittige jord. Jeg tror at jeg kanskje var 5 eller 4, og freden den var ennå ung. Jeg visste det ikke, men hørte det kanskje, at fortiden lå grå og tung. Selv var jeg et rent resultat av fredsrusen feiret privat. De tok freden på ordet, og det som de gjorde med fredsfeiringen sin. Det ga en venn til bamsen min, og ordet var krig, et underlig ord. Fjern det fra språket, visk ut alle spor, men det kommer tilbake så lenge det bor mennesker på vår deilige jord. Nå sitter jeg ved kjøkkenbordet hos en Heine, som jeg visste ikke var da jeg var 10 år gammel, og det er over 60 år siden. For da traff jeg deg, Gerhard, på Sætra på Nysetra, og var nysgjerrig på det, for da hadde du kommet hit til Norge som tysk soldat, stemmer det? Det stemmer. Ja, men jeg lurte på om du kunne fortelle litt grann om barndommen din i Tyskland. Hva husker du av det? Ja, det eneste jeg husker det er da jeg gikk på skolen det siste året, eller nest siste året. Ja. Da hadde vi vanlig folkeskole, altså. Da hadde vi om morgenen da vi kom, så var vi fader vår før vi begynte på undervisning. Og den dagen Hitler overtok, jeg gikk fra den ene dagen til den andre, da var det ikke med fader vår i skolen. Da var det ikke lenger, ikke noen bønn. Nei. Og der var flaggheising ut på skolegården. Og det ellers gikk jeg i lære som flymekaniker i 3 år. Da jeg var ferdig med læren min, så da var jeg 18 år, da kom jeg arbeidstjeneste, så var det eksorsering med spa et halvt år, og så etter det halvt år så var det innkalt til
det tyske forsvaret. Husker du hvilket år det var da? Sånn noenlunde var jeg vært i slutten av 30-åra, da var det det? Men det var før krigen hadde brøt ut, altså? Det gikk i været, ja. Ja. Det var de 33 Hitler som overtok det. Ja, det var i forsvaret, det var vi kom til Slesvig, sjefligeren der. Og 3 måneder rekruttskole. Og etter så 3 måneder var vi sendt til Russland. Var du sendt til Russland? Ja, var det. Var det etter at krigen mot Russland hadde brøt ut, altså? Ja. I 41? Ja. Jaha. Fortell litt grann om hvordan det var å være tysk soldat på den russiske fronten. Jeg vet ikke, jeg skal si det. Til å begynne med gikk det ganske radig rett fremover. Så at det stopp mange ganger. Mye partisankrig, så visste ikke hvor russerne var hen, men det var ikke noe god soldat denne russerne. Vi mente vi var bedre. Det gikk spesielt i vinteren i 42. Det var bitende kaldt, altså. Det var så kaldt at det var forferdelig, altså. Det brødskjelket måtte vi ha under armen for å få det tinet opp, så dere måtte ha brød under armen for å tine det opp? Ja, det var myk, altså. Hvordan var det å overnatte? Hadde dere telt eller sovepåser, eller? Jeg hadde ikke telt. Det var russerne, mange hadde rømt, og vi hadde noe hus der, og stall, og lå inn i bil, og resten biler der måtte vi, når vi for å gå i gang, så måtte vi fyre opp under biler for å få olje til å flyte bedre. Det var forferdelig greie. Det var i 2-3 jeg møtte. Var du ved den russiske fronten da et års tid, eller? Det var vel 2 år, kanskje. Så. I 2 hele år var du der? Ja. Vi hadde kommet ikke til Tyskland til hele tatt. Da vi var til byttet hver 4. uke, så var det nye som kom frem, vet du, så vi fikk litt avløsning der. Men det var i 2 eller 3, jeg husker ikke riktig med det. Da fikk jeg beskjed til kompanisjefen, så jeg måtte reise hjem igjen. Så jeg fikk beskjed til at foreldret mine var bombe. Var drept i bombinga. Var foreldrene dine som var drept i bombinga? Ja. Og hvor var det hen i Tyskland? Det var Løgneverket, like ved Halle. Løgneverket, det er omtrent sånn bedrift som Hydro her, sånne kjemiske greier. Så da fikk du fri på grunn av det, altså? Ja, jeg fikk fri for at jeg var den eneste etterkommer i slekta. Jeg var enebarn. Jeg hadde et annet som bodde i Weimar, men det døde etter krigen. Så det fikk jeg komme hjem, så jeg fikk komme til Berlin, og der var jeg vel, fikk jeg utdannelse som charvelør der. Syns du det var godt å komme til der var det vel ikke så mye merket av krigen da i 1942? Nei, det var et senere 43-44, vet du, det var 43 der. Ja. Så det var akkurat da det begynte å amerikanerne bombet Tyskland sønder sammen, ikke etter det tida. Altså, Tyskland hadde ikke noe makt for å stoppe dette. Nei. Du kom rett og slett i formasjon. Ja. Vi var i Hamburg der. Da hadde de vel slik at de kalte det juletreet, vet du, slepte ned sånne lanterne på innsiden, sånne ballonger. Det lyste i alle fall. Det er sånn kvartalsvis. Slepte det ned, og innen et par kvartaler, der slepte det bomben ned. Ja. Altså systematisk var dette bombe. Ja. Ikke sånn bare helt vilt, men rett og slett en kvartal da, den neste når det var det neste andre kvartal. Ja. Var det mange sivile som var drept da i Hamburg på den tida? Ja, det var mange. Ingenting. Ja. Vi fikk jo ordre med å kjøre ut flyktninger der, folk som var hjemløse. Hvordan var det med matforsyning og sånn på den tida? Det var et sånt kjøkken, hva de kaller det, feltkjøkkenet. Det heter med sånne svære kjeler. Vi kjørte folk ut av Hamburg, sivile, og så når vi hadde gjort det, så måtte vi
kjørte vi døde folk ut i og lagt ned massegraver. Var det massegraver, sa du? Ja. Det var du med på å hjelpe til med? Nei, jeg bare kjørte. Du kjørte? Togtidsfanger som lempet disse likene, vet du. Det var hele bilen, lastebiler, og mett med sånne kalkgreier. Og disse karer som bare var sånne togtidsfanger med sånne stripete klær. Var det fra konsentrasjonsleirene, altså? Det er mulig det vet jeg ikke, altså det. Nei. Det vet jeg ikke. De prater ikke med dem, de prater ikke med oss heller, vet du det. Vi hadde ikke lov å prate med dem. Det var ikke sendt til Norge etterpå. Hva var grunnen til at du ble sendt til Norge, tror du? Vet du det? Nei, det var, jeg hadde fått et utdannelse som sjåførlærer der. Jeg hadde blitt bruk for her, vet du det. Jeg vet ikke det. Hvordan var det første møtet ditt med Norge? Det var merkelig. Jeg kom til Oslo, men det var forferdelig mye snø. Det var på januar i 44. Jeg kom på Østbanen, denne toget som gikk til Brandby. Visste du at du skulle til Brandby da? Ja. Den brukte vel 4 timer eller sånn. Den stoppet omtrent over melkerampe oppi der. Var det flere tyske soldater da som var sendt, eller var du alene? Det var en kamerat som heter Walter. Han var med meg. Men toget kom jo endelig frem til Jaren da, eller kom det frem til Jaren forresten? Ja, det kom jeg til Brandby, gikk til Brandby denne gangen. Ja. Så var jeg sjåførlærer her i Brandby. Var du sjåførlærer for tyske soldater da, eller? Jaha. Vi kjørte rundt alle steder og julepakke og rundt i det. Jeg satt til meg i sidevang, vet du, og så andre gass kjørte stol og motorsykkel. Og der var jeg ikke kjent med Else Marie denne sommeren. Vokskraft, din lokale strømleverandør. Vi har nå tilbud til våre nettkunder om kjøp av strøm. Ta kontakt, og vi ordner det praktiske med bytte av strømleverandør for deg. For bestilling eller mer informasjon, gå inn på www.vox.no, eller ta kontakt med en av våre kundekonsulenter i dag på telefon 61 11 27 99. 61 11 27 99. Gjør som hundrevis av andre har gjort de siste ukene. Bestill strøm fra Vokskraft, din lokale strømleverandør, i dag. Vokskraft, din lokale strømleverandør. Og der var jeg ikke kjent med Else Marie denne sommeren. Du var kjent med henne i Brandby? Ja, jeg var på kaffe der, vet du. Ja. Da visste foreldrens Else Marie at dere var kjærester? Ja. Det visste jeg. Jeg var ikke kjent med en som heter Ole Lysås. Det er halvbroren hos Jakob. Han bodde i byen. Så vi hadde en hemmelig samtale om dette der, vet du. Så sa jeg til han at jeg hadde lyst til å rømme. Jeg orker ikke mer, sa jeg. Du hadde lyst til å rømme fra hele soldatlivet, var det det du ville? Ja. Jeg orker ikke mer, sa han. Ja, men hvis du ikke orker, så kan jeg hjelpe deg, sa han. Så var til slutt at det kom det beskjed fra Tyskland at årgang 21 og 22 skal til fronten igjen. Skulle dere bli sendt til den russiske fronten da? Ja, men da var russerne allerede kommet til Tyskland. Dette var altså på slutten til 44, det da? Ja. Så jeg var ikke sendt til Oslo, i Sandergate. Der var sånn oppsamlingsleier der. Så jeg hadde fått adresse til den Ole Lysås. Han bodde i Industrigaten. Så kveld så tenkte jeg nå eller aldri. Så gikk jeg fram adressen. Og han var gift med jødisk kvinnfolk. Han var gift med en jødisk dame? Ja. Var han det? Men hun fikk lov å bo i Norge og under hele krigen, gjorde han det? Ja, det var veldig, veldig stiv. Jeg banket på døra, og så sa han at det måtte jeg ikke. Jeg var inne og fikk klær til han, så han følte meg om kvelden opp til krefsen. Vi gikk. Jeg hadde uniform under armen, og så gikk den kastet ned i Akerselva. Du kastet uniformen ned i Akerselva? Ja. Og da kledde du deg, hadde du sivile klær? Jeg fikk klær til Ole. Ja.
Så han følte meg opp til kressene. Og jeg kunne ikke kvikk norsk da. Så han kjøpte billett. Og det toget, det var siste toget. Det gikk bare roa. Så jeg kom ikke lenger. Så tenkte jeg, hvis det følger jernbanelinjen, så må det bare komme til Jaren, tenkte jeg. Du gikk ikke hele jernbanelinjen fra Roa til Jaren? Jo, visste du det? Måtte jeg gjøre det? Det måtte jo ta mange timer. Ja, jo, det hadde ikke peiling da, vet du. Så derfra jeg kom her til Jaren, så gikk jeg oppover til Setra. Oppover mot Hengelyssetra? Ja. På Øståsen, ja. Ja. Jeg gikk gjerne sideveien, vet du, så jeg gikk ikke der veien. Så jeg fant noen kålrot oppi der, og det var det eneste jeg hadde. Jeg var oppi der 2 dager. Hadde du noe mat eller noen overnattingsmuligheter der? Nei? Jo, jeg slo sånn en rute. Jeg kom jo inn der, vet du, så var jeg inne i setet der. Så gikk jeg ned til henne, og så jeg satt oppe høyt, sånn at det her Tingelstad, hadde belte, vet du, det tømmerbelte. Tømmerbelte? Ja. Jeg satt oppi der og så ned i Molstadkvern. Jeg tenkte, jeg vet litt til det lysen slokker det der. Ja. Det slokket lyset, så gikk jeg der. Men jeg visste ikke hvor jeg som jeg lå henne, hvilket værelse og sånt der. Men jeg banket opp på veggen der, og så kom Else Marie ut. Ja. For at hun hadde en anelse, vet du, fordi hun hadde jeg... Var Else Marie glad over å se deg da, tror du? Vi var redde begge to. Dere var redde begge to, ja, det var dere. Det var alvorlig å desertere. Ja. Så jeg fikk en sånn pappkoffert som det var sånn... som det var under krigen der, ute på... Så gikk jeg oppover. Så fant jeg høll på andre siden til Rangerud. Det er Elvegård, jeg var etter veien der. Det vet du hvor elv det er. Ja. Så over elva, rett til høyre, det fant jeg et høl. Var det du fant et høl? Ja, et høl i bakken. Åh. Så jeg tenkte at det var krabbene der, så fant jeg det brettede kvister, så hadde jeg bindt snøg, da, vet du. Så slå ikke ned der. Hadde jeg fått noe mat der, så lå jeg der vel 2-3 dager. Så gikk jeg der til så hadde jeg jo avtalt så vi kunne få forbindelse hva vi skulle gjøre. Så sa jeg, nei, dette går ikke, så du kan ikke like oppi der. Så løp jeg opp på Hemse, opp på bryggehuset bak Mølla, var det bryggerhus. Det er der de slakt og greier, og så og på Hemse oppi der lå jeg der. Jeg hadde gjemt meg under sånne yltepper. Så han forsynte meg med mat, og det så var det kaldere og kaldere, det var til vinteren. Og du får bli med oppe i Kjøse, det kan det være der, du måtte krøte det oppi der. Var det bare Else Marie som visste at du var der da, den gangen? Ja, det var jeg. Ja, nei, jeg vet ikke, Brita, hun hadde anelse, vet du, Else Marie snek med sine mat og greier, vet du. Brita var en veldig snill, flink, dyktig dame. Jeg kjente Brita selv, vet du. Snilleste menneske som finnes, altså. Så fikk det var med fjeset der. Så det var jul, vet du, den i 44. Så sa jeg, så ble vi opp her, så skal jeg ikke bruke liggende der når det er jul. Så var jeg oppe i Antalskjøp til det kule huset som stod nede etter veien der. Så jeg var oppi der, fjerde juledagen, så kom de, ja, så banket på døra. Og hva var det som banket på døra? Og hva var det? En som heter Vemke, en løytnant som var kommandant nede her. Det var der kom de, jeg hadde ringt inn, det er en eller annen som hadde forrådt meg, altså. Jeg hadde ringt inn huset, og tyske soldater. Og jeg tenkte, far, hva skal jeg gjøre? Han banket på døra. Jeg hadde klart å hoppe ut av antasje. Så råk jeg noen stein uten det, jeg vet ikke hva det var, men i hvert fall fikk jeg. Så fløy jeg opp til riksveien, over gjerdet, og de skjøt, jeg er helt brennsikker på at de skjøt i lufta alle sammen. Hadde mistet meg en sikte på meg, så hadde de råkt meg. Du mener de ville ikke treffe deg, altså? Nei. Vi har ikke vært slem, og ikke noen ting som kjente meg.
Og så fløy jeg opp til veien, og så til Magne Jacobsen, over gården der, over elve, og så opp på terrassen, oppover der. Og der greide jeg ikke gå lenger, der dette benet det var så vondt at det. Men så kom de etter det, vet du det. Det var 2 stykker som hadde en bikkje der, så de fant meg der, og blant sånne katt der. Der fikk jeg først juling oppi der, så var det... Hva mener du med at du fikk juling oppi der? Slo de det, altså? Ja. Så tok du meg ned til Britta, ned til kaféen. Og så... Jeg var ikke så vått at så ville Britta vi finne klær til meg, vet du. Stille mennesker, så... Så fant jeg sånn en drammeglass, hjembrent, så drikte at jeg sa. Og så han bremte slået seg henne på en... Og det var dine egne landsmenn som gjorde det? Ja. Så der var det nede i arresten, nede i Privat, der var bare rett til Akershus. Da var du sendt til Akershus inn i Oslo? Ja. Der var det nede i kjelleren, sånn en celle, satt helt alene der. Med en brisk der, og så et bytte i det ene hjørnet. Det var helt sånn bære i taket. Hadde du noe sengetøy? Ingenting der? Ja, jeg var rett og slett... Da det kom ned dit, så var det dødsstemt, da er det ferdig med det. Så det var forferdelig tid, altså det... Ikke hørte det, ikke såkene, ikke... Fikk jeg sånn en slags suppekje med kålrot-terninger. Fikk du lov å gå ut og lufte deg, eller noe? Du satt der dag og natt i lengre tid. Hvor lenge tror du var der? Ja, 2 måneder. 2 måneder? Ja. Det var, en gang var det sånn avlysning nede der. Det var til å sette sammen 3 og 3, det er så dødsdømte. Blant annet var det en forretningsmann og... Det var noen dødsdømte som du visste det? De hadde allerede fått dommen, du. De var sendt hentet opp en morgen. Var det nordmenn, eller var det tyskere som var dødsdømt? Det var tyskere, ja. Tyskere? Ja. Denne forretningsmannen hadde visst sagt noe gærent til en slags under et selskap, og det med råtten arrestert. Og det var en matros der, og han hadde familie hjemme, og gutten den. Var det en ung gutt? Ja. Dette er veldig vondt for deg, Gerhard, men jeg synes det er veldig fint om du vil fortelle oss det, for det betyr mye at vi skal få greie på hvordan det var. Kan du fortelle om den unge gutten? Hvor gammel tror du han var? Ja, det var 3-24 år. Ja. 25 kanskje, jeg vet ikke. Nei. Bare til Gud, altså. Du ba til Gud, ja? Ja, nå. Han og du ba til Gud sammen? Ja. Ble han skutt, eller hvordan gikk det med han? Jo, det var litt pinnet skutt, ja, da. Det helt da. Ja. Nei, det... Så var det en rettssak til meg, med meg. Det var en rettssak, ja? Med meg. Det var... står i denne boka forresten. Det står i den boka som jeg kan lese om det, mener du? Ja. Og hvordan gikk det med den rettssaken? Og det var jeg var ikke klar, jeg er helt brennsikker at det var ferdig med livet, men... Du var i fare for å få dødsdom selv, var du ikke det? Ja. Så det var en rettssak, og satt en offiser der i krigsrett, og vi hadde en løytnant, veldig flink, ung advokat, altså. Han var min forsvarer. Han hadde funnet denne paragrafen som Hitler hadde, at den eneste etterkommet et slekt, den skulle være en utsatt ved fronten eller... Og det var fordi du var den siste av slekta, så skulle ikke du sendes til fronten, var det sånn? Det skulle ikke leve videre. Nei. Ja. Så jeg fikk 10 års tukthus. Du ble dømt til 10 års tukthus? Ja. Var du lettet over det, eller? Ja, jeg var lettet over det, vet du. Jeg visste, alle sånn visste at det går mot slutten av krigen, alle sånn visste hva... Når på året tror du dette var? Var dette kanskje i mars-april, da, eller? Ja, det var i mars-april, ja. Mars, tenker jeg. Ja. Og der kom vi fra derfra, at de har fått dommen. Jeg fikk helse på både Else Marie og Jakob, og jeg var til meg, jeg var til å være hørt der.
Jeg fikk ikke helse på det med trikk på avslutt, men vi var jo klar for alle sammen, vet du. Ja. Ønsker du deg mer utdanning? Skaff deg gratis studie- eller yrkeskompetanse hos Opus Adam. Vi tilbyr opplæring i allmennfag og yrkesfag på videregående skoles nivå. Nå har de voksne rett til denne utdanningen. Ta kontakt med Opus Adam på telefon 61 33 37 00. Og husk, opplæringen er gratis. Alle sånn visste det går mot slutten av krigen. Alle sånn visste hva... Når på året tror du dette var? Var dette kanskje i mars-april da, eller? Ja, det var mars-april, ja. Mars, tenker jeg. Ja. Og der kom vi derfra til jeg var, at jeg har fått dommen. Jeg fikk ikke helse på både Else-Marie og Jakob, og jeg var så med, jeg var så bra hørt der. Jeg fikk ikke helse på det med trikk på avslutt, men vi var jo klar for alle sammen, vet du. Ja. Så fikk du ta avskjed med dem da, for da skulle vel du sendes til Tyskland? Ja, jeg fikk ta avskjed med dem. Først satt jeg oppe i
Jeg selger opp i Antarsen på Akershus, med sammen med 40 andre. Det var både nordmenn og tyskere. 40 stykker med sånne etasjesenger. Det var virkelig, det var artig på de norske som fikk noen pakker og greier, vet du, med noen kaker og sånn skråtabakk. Og så var det sånn naziaviser oppi cellen der, og så salmebøker. Den skråtabakken, den. Og så i hjørnet der, det var en sånn toseter, sånn dass, etter det. Vi stod plater og salmebøker, og så laget sånne strull. Så hun røykte der, sånn svetten sitter der. Det var skråtobakk med sånne blader rundt. Jaha. Ja, jo det. Men fikk dere nok mat da, så du slapp å være sulten, eller? Nei, vi var ikke sulten, men vi gjorde ikke noen ting. Vi fikk bare sånne tynnsuppe med, det var mest populært med denne kålrotsuppe. Det var ikke noe særlig med mat, men så skulle vi sendes til Tyskland da. Og kjørt på sånne frakteskute der. Vi satt nede i kjelleren, kom ut i ferd og fyr der. Kom engelskmenn og bombet bombebåten. Du var på en båt som ble bomba av engelskmennene? Ja. Og fortell oss litt hvordan det foregikk. Nei, det var kvelden, det var natten. Vi satt i kjelleren, men det innlåst. Vi var ikke oppe, vi fanget. Ja, det var nærmest en troppetransport. Det var både hest og folk og kjære og utfred. Men i hvert fall da det bombet der, den truffet på en bombe midtskips. Og dette dundret, denne celedøren, eller denne båten, den spratt opp. Og vi ut, vet du, og der ute var jeg både skrik og lam og greier, og hest som vrensk, og det var faktisk sånn leiter der, vi kapp opp, så det var jo mørkt, vet du, alt var mørkt, og båten etter stoppet, og vi gikk langs reilingen der, og så bak på båten, der var det plass til flere der. Og over oss var det sånn fyringskanon. Og så skrek denne kapteinen, eller hvem det var som skrek sånn megafon der. Alt som brennte var det skulle heves over bord. Og hvis du brant der, da kunne de se oss der. Da kunne de bombe igjen. Så da gikk det sikkerhet, gikk det mellom 20 mann, tror jeg det var. Altså, jeg vet ikke hva jeg forstod. Var det 20 menn som ble drept, altså? Nei, vi var cirka 20 mann, vi stod der. Ja, dere stod, det var 20 stykker av dere som stod der. Ja, noe omtrent det. Ja. Jeg vet ikke hele antallet. Så det. Men båten begynte ikke å synke, eller noe sånt? Nei. Men de fikk den i gang her. Ja. Men som snyter båtene, så kom Billy Horten. Der måtte vi være med og lese av både døde og såret og alt mulig. Og der var ikke til Akershus igjen. Der var det? Det gikk til Akershus igjen. Så du ble sendt til Akershus en gang til? Ja, for at denne båten skulle til Oslo der. Ja visst. Så det er inne i Akershus igjen, men så gikk det 17 dager siden, så var vi på en båt igjen. Og da gikk det bra ned til Tyskland da? Nei, det gikk ikke så bra. Det kom til Århus. Det var hele havnet var minelagt. Og disse minene, der fløy minebong, gikk jo. Så lå vi der 2-3 dager, så det gikk minesveiper, gikk atterfra, vet du, og så for å renske opp. Men der var vi fraktet på denne fevognen, og der gikk det til Tyskland. Gikk til Altland best til tiden. Det er vel øst, nei, det er på Polen nå, tror jeg. Jeg vet ikke det. Det er det som er Polen nå, ja. Ja. Der kom vi helt enkelt. Der satt vi, og hadde det godt, vi. Det kom til en tysker, det skulle oppstenge ut på plassen der. Og han holdt et svært tale, vi kunne gjøre det godt igjen til vi hadde forbrytelsesmått, og vi skulle forsvare vårt fedreland og greier, og vi skulle ha frivillige. Det var ikke en sjel som meldte seg. Var det ingen som meldte seg frivillig? Var det ikke? Eller? Det var i slutten, Dere var klar over at det ikke var så lenge før krigen var over, da? Russen var jo allerede ved Berlin der.
Det var ikke noe mer. Nei. Så vi gikk til 8 dager, 14 dager, så fikk vi plutselig god mat, vet du, med både poteter og alt mulig. Så vi lurte på det var for noe, men så fikk vi kreve dette dagen etterpå. Og oppstilling ut, og fikk vi hver vår børse av misjoner. Så var det sammensatt som en straffekompani. Og der var vi sendt til Berlin. For å forsvare fedrelandet. Ja. Den siste resten. Den siste, det var et sånn siste anstrengelse. Ja, det smalt rundt omkring alle steder. Det sa jeg, det bare tog ikke til meg. Var du i Berlin, altså? Du kom til Berlin? Nei. Jeg var ute på Berlin. Russland hadde kommet over spre, heter det. Og det skulle vi få kjempe, så du måtte gå tilbake igjen. Men det var 2 venner til meg, og vi rømte igjen. Dere rømte igjen? Ja. I snyde. Ja. Og denne officeren som står bak der med pistol skulle jages fram. Det var i straffekompani. Det var 60 skudd ammunisjon, så skulle vi forsvare vårt fedreland. Det er bare sånn. Syns du den siste liksom anstrengelsen var litt vanvittig det da, syns du? Ja, bare sprøyt, vet du. Bare sprøyt. Så vi snydde og gikk vestover. Gikk Og gikk på veger, eller? Ja, det var flyktninger, vet du. Det var mett med folk som hestekjær og alt mulig. Mye sivile også da? Ja, sivile, det var mest sivile. Unger og alt? Ja, unge, kjære, gamle folk. Og der vi gikk. Der vi kastet børser. Vi fant en sånn lastbil med ost der, sånn smørost. Vi hadde så magesyken at jeg husker det. Vi kom til en villa der, og så sa du kom til det kvinnfolk om vi kunne få overnatte. Ja, så var det bare gå ut og lek der. Jeg skal reise, sa hun reiste at du skulle ha sett det sengetryppet. Vi ga jo faen litt til det. Men du var ung og sterk, ellers er det ikke sikkert du hadde greid dette, vet du. Nei, så vet du, det er ikke, altså, han krevde utrolig når han er i nød, altså. Krevde utrolig, kan du krappe på 4 om du vil. Hadde dere skikkelig skotøy og sånt? Ja, nei, vi gikk jo bare det vi hadde, det var ikke skikkelig. Det var jo skotøy. Men vi skulle bare vestover. Vi skulle møte amerikanerne. Vi skulle vekk fra russere, tenker jeg. Ja, vi skulle ikke i svangerskap. Så kom det en amerikaner i sånn jepp, det stod i jeppen amerikaner. Vi gjorde sånn, men det skulle gjøre veien fri, vet du, alle flyktninger, det var jo mett med folk der. Og han stod der og vinket med armen, han pratet engelsk, vet du. Og vi gikk videre, så etter hvert var det flere soldater der, vet du, som hadde rømt, de måtte passe på, så vi ikke møtte SS-folk, det måtte vi gjøre. Det var redd SS, ja. Det var en spesiell... Dette var livsvakter til Hitler, vet du. Vi måtte passe oss for det, vi måtte passe oss for brua, over et bru, der stod de som regel. Ikke sant? Det gikk en tvers over hele der, vet du. Det kom i huset, så en amerikan oppe på veggen der, så det satt en 3-4 nede ved sånn leirbord nede ved på åkeren der. Og den ene amerikan, en neger, han avvæpnet en hel arme igjen. Det børse der og ammunisjon der og... Han avvæpnet alle dere tyskere også? Helt alene, liksom? Ja, helt alene. Var du litt forbauset og litt overrasket over det, da? Det var jo så moro, det. Var det moro, det? Ja, var det moro. Ja. Da var det moro. Så den sa bare vi skulle gå bak og videre. Det kom en stor leir, altså. Det var gitt med for mange tusen tyskere. Var det en fangeleir som amerikanerne hadde det, da? Hvordan var dere behandlet der? Nei, der skal jeg si det var så koselig. Var det koselig? Det der, de vet vi, amerikanere sånne generasjoner med sånne kartonger til en amerikaner. Men vi måtte dele på 4 mann. Det gjorde ikke bussene, vet du. Det var butikk, mye røyk og kjeks. Og dere fikk røyk og kjeks og alt mulig sånt, ja. Så var det en vår, vet du, var jeg skjemme for det.
Disse bønder rundt omkring, de hadde sikkert ikke så mye potetavlingen der. De tok så kappet brennesler, kokte brennesler, og så fant vi sånne små sniler, sånne svarte. Altså det var liksom menyen vår. Det var brenneslesuppe og så snegler? Snegler, ja. Ja. Så, det er jo delikatesse, det i Frankrike, da. ja, jeg vet det. Så det var, altså, SS-folk så hadde de sånn diger innhegning midt i leiren, sånn, med høye plikter og så lyskaster på disse folka om natta. Og om kvelden vi satt sammen, så da kom kapitulasjonen der vi satt i denne leiren. Vi satt sammen med amerikanere spillet gitar og sang, og da kom kapitulasjonen. Hvordan fikk dere høre det? Var det over radio, eller? Ja, det var radio. Amerikanere hadde jo radio. Ja. Det var en som sa det. Det var ikke sendt på engelsk, vet du. Hun sa det var kapitulasjon. 8. mai. Ja. Det var vi glade. Alle sammen. Vi danset. Dere var så glade. Ja. Selv om Tyskland hadde tapt krigen. Ja, vi var så glade. Så gikk det 2-3 dager, så ble vi innkalt på sånn konto, så vi kunne gå hjem igjen. Vi måtte først vise armen der. SS hadde sånne tatoveringer under armen, sånn blodgruppe eller noe sånt nå. Vi viste armen, hvis det var blankt, så da kunne man gå. For SS hadde et spesielt merke. Ja, under armen. Og hvis dere hadde vært SS, da hadde dere ikke fått lov å gå? Nei, det måtte stoppe.